Johnny Logan. Ja, 6. desember så det ganske gode spilleforhold. Det ikke så kaldt her. Så prøver stafett til Patrick Berg. Mot Junker! Får lagt ned! Så det en scoring! Det scoring allerede! Og det Philip Sinkernagel som setter 1-0! Og det hans 17. scoring denne sesongen her! Ja, det får den kort. Tilbake. Det ikke langt unna en skikk. Solbakken langs linja. Denne! Der det straffespark! Nok en situasjon med Jan Mankwa. Denne gangen blod. Danmark mot Sverige! Det ender med dansk seier i denne duellen her. 2-0 til Bodø-Glimt. Og vi har ikke passert kvarter engang. Etter muligheter finner Solbakken. Han finner til slutt Bjørkan. Inn i feltet! Der Sandberg på plass! Som nå ny landslagstrener for Norge. Ulrik Saltnes til Junker. Til Saltnes! Og tre! Det 3-0 til Bodø-Glimt! Og vi har ikke passert 20 minutter engang! 3-0! Det har vært flere denne kampen. Det en nydelig passning fram til Antonsson, alene med keeper. God inngripen! Darren Madsen og Cornelius Nordmann Hansen kommer inn. Altså ut med en kamp. Den frekk! Sinkernagel drar av én. Det så lekkert! Det så lekkert! 4-0 til Bodø-Glimt. Og se på Philip Sinkernagel! Sinkernagel skyter rett på Sandberg. Nell Jensen. Hardt inn fra Sinkernagel! Og scoring! 5-0 til Bodø-Glimt! Sinkernagel med målgivende Sinkernagel. Videre til Tom Ekti. Det god redning av Markus Sandberg. Markus Sandberg Der sitter han faktisk. Det redusering. Det Kinoshita som setter den for... Se her. Det skummel passning. Så setter Kinoshita enda en. 5-2. For en avslutning av japaneren her da. Passmyra. Og 7 mål. Det også det blir til slutt.